Kan jeg fortælle dig en hemmelig... Fiender forut. Jedes Wort bekäme, das ich getan habe. Dann könnte ich mir wenigstens bessere Socken leisten. Ich weiß es! Geht nicht so weit alleine!
Feindlicher Soldat! Seht ihr ihn? Es ist bekannt, dass er sich Verluste sehr zu Herzen nimmt. Der bewegt sich gleich wieder. Ich helfe ihm!
Solveig, Mamma, hva gjør du her? fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det syns ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt å stoppe det. Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skadet de deg? Nei, Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg! De er her! Skynd deg! Bare et par sekunder til. Søren, hva er det? Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
sind in der Basis! Da drüben! Dran bleiben! Bitte dran bleiben! Det var siste. Arbeit! Arbeit! Angriff! Angriff! Ja!
Kom igjen. Lastebiler. Nå har vi sjansen. Fort! Før de kommer seg over brua. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! På tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det er ingen kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Jeg elsker deg. Aufpassen! Danke, Soldat!